Det som skjedde var at jeg skulle spille inn en film med Liv Ullmann nede i Jenny. Og vi skulle ut da og gjøre en scene. Jeg og Liv Ullmann. Jeg var veldig opptatt av Liv Ullmann, for hun var jo på den tiden sammen med Gene Simmons i Kiss. Okay. Og jeg digga å høre om det. Så jeg spurte helt til Liv Ullmann hvordan det var å kline med han. Hva sa hun til det da? For, ja, men du vet jo, Gene Simmons har masse blod i munnen. Og har han ikke mye blod, så har han en tunge som er halvannen meter. Jeg vet, enten han skulle kline med Liv Ullmann, så ville det være veldig funny å se da. Jeg var jo 14 år, men jeg hadde jo allerede fått erotiske fantasier. Så da denne scenen skulle spilles inn, så skulle Liv Ullmann dra til Italia i denne filmen. På denne Akershus festning så står det 17 karioler. Det var seilbåter, det var Christian Radich, det var Brønnøysund, eller Børøysund. Masse dampskip som skulle legge fra brygga. Jeg husker ikke om 4-5 dampskip, og alle skulle til Italia. Det høres ut som en ekstremt dyr scene å lage. Ja, ja, fantastisk. Og så var det sånn stopp, stopp, og så gikk han produsenten da, ned, og regissøren for å snakke med en eller annen nede på nullplan, altså helt nede ved brygga. Ja. Og da var jo alle disse kameraene klare helt oppe, og så sto jeg bak der, og så var jeg sånn at jeg tenkte, hva gjør jeg nå? Jo, nå sier jeg det ordet, som man ikke må si, for jeg var jo litt skøyraktig. Nå må jeg være litt rampet. Så alle står og er klare, alle båtene, alle hestene. Ja, og så er det bare, han, regissøren skulle bare sjekke at det var riktig blomster på ene dama som sto ved siden av den ene karjolen. Ok. Og når han er der nede da, så sier jeg ordet. Vær så god! Å nei! Det er det samme som action, ikke sant? Ja! Og alle båtene gikk fra brygga. Alle karjolene kjørte gjennom. Og så hører jeg han karen da, han som er produsent. Hvem sa vær så god? Hvem sa vær så god? Hva kostet det ene ordet? Jeg aner ikke. Det var jo 1982 faktisk. Ja. Så ting kostet jo ingenting. Halvliter kostet 15 kroner. Så det var ikke dyrt. Ja, men du fikk sparken, ikke sant? Ja, ja, ja. DAB-radiokanalen som gir ekte rock til folket. Radio Rock.